Garaero, det er toppreisingskia til Skitrab. Dette her er den smørbare varianten. Den fås i to varianter. En med kald såle og en med pluss såle. Vi har også forskjellige spennkurver å velge mellom, både for kaldføre, universalt og klister. Sålen er trykket rundt kjernen, og som gjør at du får en vanvittig bra stabilitet på skinen når du skal kjøre utfor. Et sikkert valg.